Daniel og Kenneth, har dere noen ting dere må gjøre før dere skal ut og sveve? Lukke øynene. Jeg tror det bedre å spørre han som må ha på seg venstre skoen først og må kaste rundt skoen et par runder her også. Oi. Alt med venstre. Ja. Hanske, sokker, bein, sko. Men også pleier jeg å godsnakke litt med dressen. Det pleier jeg å gjøre. Du hva? At du sa hva du hadde. Ok, har vi en lege i salen her? Vi har en som snakker med dressen sin her. Godsnakke med dressen. Ja, men skal den fly langt, så må den jo føle seg bra. Så den må kose litt med den og godsnakke med den. Altså. Hva med du? Har du sett dette, Kenny? Han sitter her og slenger rundt liksom, skoene, og så finner han hopptressen. Så tror jeg, i dag blir det bra. Hvor mange dresser har du? Jeg har, det varierer da. Jeg pleier å ha med sånn 3-4 på tur. Men det jo bare den ene jeg skal bruke. Den, har de navn? Har de navn? Bør jo ha med. Nei, de har egentlig ikke noen navn. Har du en favorittdress? Jeg pleier å kalle dem forbokstaven i fargen de har. Så jeg hadde en ganske fin dress i vinter, som heter SS. Den funket veldig bra. SS? Det jo... Jeg skal bare ta på meg SS-drakten min og flyge! Det funker, men du så det, det funker jævlig bra i Tyskland. Ja, men apropos, seriøst, apropos, når det har hoppet ut på, hvor ofte har du gjort I believe I can fly? Faktisk et par ganger. Et par ganger!